fjerde generation elektriske driver fra producenten Alper. Her er en rekke forbedringer kontinuerlig blitt implementert. Konseptet med elektriske driver er å erstatte stolens manuelle driver med elektriske hjul. Partikobling også her. Veldig enkelt å ta den av. Dette gjør systemet veldig godt egnet til brukere som er mye på farta og skal ha det med seg i bil eller ute og fly. I midten av hjulet er det et nav. Her er det en integrert motor, veldig kraftig motor, maks brukervekt 150 kg, nok kraft til å ta brukeren opp bratte bakker og hjelpe til med å bremse ned hellinger. Det sitter også et integrert litium-ion-batteri som har lang rekkevidde og stor kapasitet. Drivringene finnes i flere varianter. Her har vi en rustfri variant. Det finnes også tetrapologi-drivringer og gummierte drivringer. Når man berører drivringen, så vil man aktivere sensoren, som da forteller motoren hvor mye kraft som skal tilføres hjulet forover eller bakover. Sensoren kan justeres individuelt på høyre og venstre side. Systemet kan også fintunes med en app, og man kan finprogrammere dersom det er behov for det. Dette gjør systemet godt egnet til brukere som har nedsatt kraft på høyre eller venstre side. For å starte systemet kan man holde av- og på-knappen her inne. Det er også en kombinert ladekontakt. Eller man kan benytte den medfølgende fjernkontrollen. Da holder man da inne av- og på-knappen, og da vil da begge hjulene starte. Man vil da se noen lysdioder her som tenner, som forteller at systemet er i gang og indikerer gjenværende batterikapasitet. Her kan man velge mellom støttetrinn 1 og 2 utifra hvor mye kraft man ønsker. Man har også en knapp for å aktivere bakkestartfunksjonen. Det kan være veldig praktisk hvis man skal opp bratte bakker eller ramper. For å lade Emotion så har vi en smartlader med en magnetisk smartkontakt. Hvis man holder bare kontakten i nærheten av pluggen, så kan den ikke monteres feil. Vi har også en rekke populært tilbehør til Emotion, slik som cruisekontroll, som kan aktiveres i appen. Vi har tippesikringer med ekkefunksjon, som gjør det veldig enkelt å ta hjulene av og på hvis man er alene. Og vi har også en holder til fjernkontrollen. Alber Emotion M25. Ekstra kraft til bruker når bruker trenger det. Da skal vi kikke litt på Emotion brukt i forskjellige miljøer. Og her ser vi da Emotion brukt inndørs i et kontormiljø. Og her har vi da tatt en tur ut i det fine været, og ser hvor greit det er å benytte Emotion utendørs i et bymiljø. Motbakker forseres enklere med en hjelpemotor. Her har bruker lastet ned Emotion-appen og kommuniserer med hjulene på T-banen. Og den ekstra kraften fra hjulene forenkler daglig bruk. Her har også bruker benyttet bakkestartfunksjonaliteten i hjulet, slik at han kan rette på skjorten uten å trille bakover i oppoverbakken. Når cruisekontrollen er aktivert, har man kontinuerlig fremdrift, og svinger må holde igjen på drivringene. I nedoverbakker kan bruker presse litt på drivringene, slik at det hjelper til med å bremse. Emotion er et smidig produkt som gir ekstra kraft ved behov. Alber Emotion M25 er fjerde generasjon elektriske driver fra produsenten Alber.